Nå står jeg ut forbi totalen, som du kanskje ser. Innenfor dørene her venter det et trikløver på meg. De har noe spesielt på gang, så du skal få høre mer om her nå. Her sitter de. Hallo, Inge og Janne. Hei, hei. Du, for et par dager siden så tok du kontakt med meg. Du hadde noe skummelt for deg. Fortell. Ja, faktisk. Nei, Geir, han feirer bursdag. Geir? Geir Jakobsen. Sentrumslederen her i Haugesund. Det gjør han, vet du. Han er jubilant, så han blir 60 år. I dag? I dag, vet du. Så og du er samboeren hans? Jeg er samboeren til Geir. Hva er det du har kokt ihop? Ja, det kan du si. Nei, Geir, han er jo en fantastisk mann. Og han er jo sånn at når han har noe på gang, så vil han jo dele dette med flere. Noen som sliter eller har et eller annet som de trenger. Og derfor tar han liksom cover charge, inngangsbillett i bursdagen sin? Faktisk så gjør han det. 500 kroner? Ja, det stemmer. Hva skal pengene gå til? Overskuddet skal da gå til mat under bordet. Og derfor, Jostein Jensen, sitter du her. Da du fikk høre om dette, at overskuddet går til dere, hva tenkte du da? Wow! Nei, jeg ble skikkelig rørt. For Geir har jo et fantastisk hjerte og et brennende engasjement. Men bare tenk at tanken på å ta coverkjørt i overskudd til maten av Bruno. For at de som sliter skal få en forskjell. Ja, kunne gjøre en forskjell for dem. Fantastisk. Nå er han på vei inn i teltet på to glass, Geir. Nå zoomer man inn i bakgrunnen her. Han aner ingen ting, og tror han bare skal ha en liten soundcheck før kvelden. Ja, nå skal de spille litt grann, og klunke litt på gitaren, og få litt stemme i gitaren, og varme seg litt grann opp til klokka 7 i kveld. Ja. Andy, du er onkelen hans, Geir. Hva du har med deg? Du, vi har med oss kaka, for Geir la ut på Facebook at han, når han skulle feire store dag, så måtte jo, som en skikkelig veabu, så måtte han ha masse kaker, og helst til 7 forskjellige sorter i alle fall. Det er ikke jeg som har baknet, det er kona som har bakt han, tante Rutt. Og det kjekkeste av alt er jo det at restene av det som blir av kaken i kveld, skal jo gå til deg under bro nå. Så det er en flott gest, og nesten bare Geir kunne vunnet på. Ja, dette blir surprise for han. Hva tror du han, eller hvordan tror du han reagerer når dere kommer togene sine her? Han blir veldig, ja, jeg tror nok at han blir veldig overrasket, faktisk. Han har ingen peiling, han vet ingenting. Så han tror jo at jeg er hjemme og skal rydde til selskap og folk som kommer på besøk. Så det gjør jeg faktisk ikke. Jeg er her. Nå skal vi høre om de er i gang med soundchecken her inne. Så må vi se, kaker den holder seg greit. Ja da, det går fint med kaker. Holder seg, og kommer nok til å holde seg til i kveld også. Nå skal ikke jeg tørre på at de er mer her, for nå er vi med teltet her på to glass, hvor over 100 stykker skal feire en Geir i kveld, altså. Dere må ta en liten happy birthday da, når dere kommer inn her. Happy birthday to you, happy birthday to Geir, happy birthday to you. Hva føler du nå? Nei, nå var jeg litt overrasket. Her står vi og rigget, og jeg var på vei hjem og skulle øve litt og alt mulig. Du, jeg har nettopp møtt denne her gjengen her på totalen, og de forteller jo om planene her, overskuddet til mat under brune og så videre. Ja, det er det. Du var aldri tvil om det? Nei, jeg synes det er en kjempebra organisasjon. Så vi samler inn penger, så når vi kom til min alder, så store som jeg er, så, er det, så har vi det meste. Og da sier jeg at jeg vil ikke ha presanger, men jeg vil at de donerer et beløp til organisasjonen Mat under broene. Hva synes du om resultatet? Jeg synes du har vært flink. Han har tatt det ut. Ja, veldig fine kaker. Så det er en av de verdens fineste, verdens beste. Nei, ser fristende ut da. Det blir gøy dette i kveld, Eivind. Ja. Du og Geir spiller jo i det norske festorkester. Skal han stå på scenen hele kvelden med deg da? Han vil det selv. Altså, det er, når Geir skal feire, så er det bassen som er liksom hans nest beste damer. Og da er det liksom fruen, og så er det bassen som står i fokus i kveld. Så jeg tenker
han kommer til å stå med den bassen mye. Ja. Det er bassen som er det mest sentrale instrumentet i hele band. Nest meste, det er viktig å si det. Han ser ikke ut som en 60-åring. Nei, det er det han ikke gjør. Og så er han så utrolig greie fyr. Så for oss som spiller med han, så er vi jo glad for at han ser såpass ung ut da. Det kan jo funke en sånn trekspillband, liksom. Jeg sier det faktisk at av og til så føler jeg at han er yngre enn meg. Og da for det sier, han, det sier ikke lite. Det er ungdom. Det er sånn. Det er så ivrig, altså. Du setter så pris på. Det var bare for å bryte isen. Hipp, hipp! Hurra! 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 Det var fantastisk å få lov til.